Da jeg kom hit til Norge, det var alt for kaldt for meg, så de klærne som jeg holdt på med, de var ikke varme nok. Jeg var ikke forberedt med skoene heller til å gå på is i gatene. Det var farlig. Norsk maten likte jeg, fordi jeg fant at nordmenn spiser sunt og godt. Men selvfølgelig, å spise en shawarma i en butikk i Ramallah eller Jerusalem, så smaker det helt annerledes. Det var mye vanskelig. Det var ikke bare klær eller mat, det var bosted, og det var jo å skape et nytt liv uten hjelp av en annen person. Så hvis jeg kunne språket, så hadde vært alt annerledes. Jeg tok norsk kurs. Jeg begynte å lære på skole, og i begynnelsen, da min nivå på norsk var veldig lavt, så hadde jeg bare prøvd å oversette fra arabisk til norsk med smartmobiler og sånn. Men det funket ikke, det funket ikke helt korrekt. Det må passe for at du ikke misforstår dem. Spesielt. Grammatikken er bygd opp på en annen måte. På arabisk. Dette er et squash. Den er squash. Den er en squash. Det er squashen. En squash. Det er en squash. Ja. Det. Okay. Språk er veldig viktig, og for meg var det som et nøkkel. Nå mine drømmer har blitt mye mer større enn det jeg hadde drømt fra før.